På noen få meter der. Ja, noen og 70 meter. Ja, det noen få meter. Hvordan de tekniske, disse gutta, og den største forskjellen mellom Pitkämäki og Thorkildsen at Thorkildsen kaster mye mer med overkroppen og bruker mye mer skulderen sin. Pitkämäki bruker mer hoftepartiet og kraften rundt hoften og mage og beina da. Så det der hovedforskjellet. Så ser vi at det noen som trøkker til skikkelig. Det Sekuri fra Qatar som klinker til foran der. Og de passerte altså første 1000 på 2,54. Det omtrent det tempoet de holdt i maraton i går, det. Ja, det stemmer nok. Da løp de 1000-meteren på 2,58, 2,59. Det klart at de ut av løperen her som har en 1500 meter på 3,30-tallet, lave 3,30, de vil jo ha en fordel når det gjenstår en 300 meter langspurt. Ja, dette jo et perfekt løpsopplegg for Bekele. Det jo ingen som tar han i spurten. Men Bernhard Lagat, han har jo fordeler av dette her da. Han jo en utrolig rask løper. Skal ikke glemme det. Nei, ikke bare Bernhard Lagat. Vi skal også følge startnummer 726, Kipchoge, som har løpt 12,56,46 i år, og har løpt på... Ja, blått rødt drakt ligger nå på en 5. plass. Det to kenyanere som ligger i ryggen på Bekele, som kjører tempovekslinger her ute nå. Har du satt det? Han kjører fort, og så sakte, fort og sakte. Amerikanerne med også. Solinski der. I 72 da, Kipsiru fra Uganda, mann i gul, med gul drakt der. Og det går såpass fort her nå at det ikke lett for medien fra Eritrea å ta igjen disse gutta her. Det tror jeg nesten han har gitt opp håpet om. Han har tydeligvis fått seg en smell som ikke vi har sett. Ser vi også Kipchoge, ja. Se hvordan de ligger tett på en snor. Det jo fort gjort at den som løper foran kan få seg en smell fra en legg, og da det fort gjort å gå i bakken à la Abu Bakr Kaki på 800 meter semifinalen. Ja, han dessverre ikke med i finalen. Bakeren. Ja, der har det skjedd rare ting som vi skal komme tilbake til. Bakeren fra Sudan. Men det som også skal sies at den siste runden her, Lasse, den kommer til å gå stygg fort. Ja, den kommer til å gå fort. Her må vi ha en siste runde på 52 sekunder for at vi skal kåre en vinner. Kipchoge ligger i ryggen på Bekele. Bernhard Lagat ligger flott til der. Og svære Solinski også med, og her ser vi de som ligger litt lenger bak, men det ikke så interessant nå. Det 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 mann som ligger i en klynge, og når de kommer opp til passeringen nå, så det bare 2 runder igjen. Han har dratt hele løpet her, Kenenisa Bekele. Det veldig uvant. Se på Lagat og fint, han har hatt en veldig god reise. Det veldig tett der fremme nå, Lasse. Ja, fort gjør at det kan skje nå. Ja, det det. De løper også så tett på hverandre nå i disse heatene at det veldig fort gjort at kan se noe. Ligger og knuffer med skulder mot skulder. Der var det en kar som brøt også. Vi skal ta og se hvem det var. 7-22, det var den godeste Josep Ebuya fra Kenya som brøt dessverre. En 13-20 mann i år. Men se på det nydelige steget til Kenenisa Bekele. Og dette jo et løpsopplegg som i hvert fall, tror jeg, vil bringe Bernhard Lagat opp på pallen igjen. Han løper med bildet av hvert av barna sine i hver sin sko. Og det vel... Ja, det Kipchoge som ikke slipper skuldra til å se på Bernhard Lagat. Nå går han ut i feltet for å posisjonere seg til de siste. Det veldig lurt. Og nå begynner spurten. Nei, Bernhard Lagat ligger helt inne ved lista. Ja, dette blir jevnt. Det kommer til å bli veldig spennende. Mohamed Farah fra Storbritannia som prøvde å posisjonere seg, var veldig lik Bernhard Lagat. Bernhard Lagat ligger bare ved inne ved lista. Har løpt korteste veien hele tida. Ja, han har det. Han har lagt veldig godt hele veien, Bernhard Lagat. Og denne her spurtduellen ikke helt avgjort enda, men jeg tror Bekele har et lite gir når det 150 meter igjen. Ja, de går inn i siste svingen. Det 200 meter igjen, og da kommer kicket til Bekele. Men se på Lagat, han følger veldig lett. Bernhard Lagat blir fryktelig farlig, for han ble nummer 3 på 1500 meter. Så kommer Kipsoro i ytterkanten der også. Det blir Lagat, tror jeg. Skal Lagat klare dette her? Ja, det tror jeg han gjør! Oi, oi, oi! Se på dette, det blir Bernhard Lagat! Kom igjen! Jeg klarer ikke, men det Bekele! Det blir Bekele! Det gjør det! Oi, oi, oi! For en fantastisk
fantastisk spurt. 13-17-10. Jeg trodde, og jeg skal i hvert fall også si at jeg håpet at Bernhard Lagat klarte dette her. For dette var et perfekt løpsopplegg for en rask løper à la han. Det gikk fort på slutten, min gode venn. Det gjorde det, og jeg fikk ikke sagt i sted, men den 10 000-meteren sitter nok godt i beina på vår godeste venn Bekele. Men kom ikke her og si neste gang at han ikke gjør en jobb i feltet, for han gjorde hele grovjobben hele tida. Det var på tide, spør du meg. Jeg har vært ganske så provosert på at han karen der har latt andre gjøre jobben for seg, men nå gikk han frem som en høvding, og det så lenge litt stygt ut der, men han dro ut noen krefter helt på slutten der, og det var veldig spennende med de siste 100 meterne. Ja, det var det. Jeg trodde faktisk at Lagat skulle ta det, og det håpet jeg også på, for det hadde vært fryktelig morsomt. Men Lagat altså kommer tilbake med bronse og en sølvmedalje. Det er relativt rått, er det ikke det? Jeg skjønner godt at Lagat er blid. Han var overlykkelig for bronsemedaljen på 800. Og veldig flink i feltløping, Lagat. Helt fantastisk. Helt fantastisk å se på han løpe i felt. Han lå jo bare der og trusa hele tida. Det gikk jo ikke fort da, men de kom inn på 13-17 til slutt. Etiopias Bekele, han tok nok en seier her. 2 verdensmesterskap. Han er jo helt suveren. Bekele vant 13-17-09, Bernhard Lagat nummer 2. Og fra Qatar, James Kvaliat Sekurui. Så er det Andreas Torkelsen i spyd. Skal vi se på han, vi. Det blir betydelig bedre kast. Men det blir kjempelangt! Det er kjempelangt, folkens! Det er utrolig langt kast på Andreas Torkelsen. Det skal vi snart få se. Og jeg skal ikke røpe det resultatet før vi får sett det her. Men Andreas Torkelsen går garantert opp i ledelsen i dette verdensmesterskapet. Og hvis jeg begynner å hikke og få hjertekramper, ja, da skjønner